Pacific for 5,000 miles, I will prove that Peruvians were the first to settle Polynesia. It's further than from Chicago to Moscow. Look around you. Every book in here offers some theory or another. Mr. Hardo, doubtless the story of Norwegians drowning in the Pacific will sell a lot of magazines. But not this one. Do you want your theory to be accepted? Then go ahead. Drift from Peru to Polynesia on a balsa wood raft. There's no one who can stop that. Where's the theory now? Du vet at sydekvatorialen ligger vestover, siden vi knapt klarer å styre og på helt feil kurs, tenkte jeg. Vi skulle ha brukt litt veier, vet du. Disse tauene holdt for 1500 år siden, og de kommer til å holde nå. Vær så snill. Jeg befaler deg. Det ser verre til den her. Det er ingen andre enn du som tror på Tiki! Dette er større enn oss.